Har du oppdaget noe nytt, så blir du husket som en helt. Og kanskje du til og med mottar en stilig pris. Har du skrevet bøker som blir omtalt som klassikere, så blir du en særoppgave som holder folk våkne om natta. Og har du laget legendariske låter, så kanskje du ender opp som plakat på veggen hos en 14-åring. Og er du kongelig, så blir du konfekt. Men har du tenkt på at noe så vanlig som å rusle ned på en perrong og ta toget hver dag, også gjør deg til en helt? Ikke bare fordi det er bra for miljøet, men om 100 000 togpendlere hadde valgt bil, så hadde det blitt komplett kaos inn og ut av byene våre. For det smarteste er at vi reiser sammen. Takk for at du tar toget.